teknikk til noe nyttig, eller det bare et partytriks? Partytriks? Hva mener du med det? Nei, jeg mener... Altså, pyroteknikk har en million bruksområder. Kan brukes til hva som helst. Kom igjen, gi meg utfordring. Matlaging, for eksempel. Matlaging? Ingen problem, herregud. Ja, hvordan liker du pølsen din? Medium eller well done? Nei, well done fint. Well done, det skal bli. Har du flere utfordringer? Ja, hva må sjekke damer med pyro da? Det jo lett. Bare si hvem som helst hvem jeg skal sjekke opp. Det ingen problem. Jeg tenkte du kan få en date med hun du hadde med hjem fra byen, kanskje? Hun greier, ja. Det i hvert fall ingen problem. Hva det du vil? Smil og vær glad. Ikke vær lumpen. Kom ut en tur. Få fart på pumpen. Jeg har ikke lyst til å være til noe særlig til bry. Vil du være med og ta en kopp kaffe, kjære Gry? Gir? Gir? Helvete. Hva I all verden var det som skjedde? Hva skal jeg si? Altså... Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Det klart... jeg har vel gjort det som ganske mange andre har gjort før meg. Jeg har tatt meg to drinker for mye, da. Ja. Mm. Problemet at jeg gjorde det foran hele Presse-Norge. Ja, Harald, jeg synes vi hadde en ganske god idé. Ja. Og det var at du skulle servere dry martinis til kjendisene på den røde løperen på James Bond-premieren. Og for hver du serverte, så skulle du drikke en selv. Mm. Ja, det var en kanon i det. Takk skal dere faen meg ha. Ja, men du er en voksen mann, du kunne sagt nei. Ja, du har rett, jeg kunne sagt nei, men så synes jeg det var litt artig selv også. Jeg må jo innrømme det, altså. Men hvordan gikk det egentlig? Nei, altså, lenge gikk det jo kjempefint. Ja. Men så, det klart, i en sånn dry martini, så det ganske mye sprit, og... Ja. Jeg anbefaler ingen å drikke mange av den, det ikke bra, altså. Ja. I tillegg så hadde jeg fått beskjed at det skulle komme en 3, 4, kanskje 5 kjendiser. Ja. Det kom ganske mange flere. Ja, okay. Egelin. God film. Aksel! Kom igjen, Aksel. Det var hyggelig å se deg. Kan jeg få lov å by på en dry martini? Det James Bond-drinken. Jeg vet. Det en veldig liten en. Liten en, ja. Skål! Går det bra med deg? Det går det bra. Er vi kvitt skålen? Du ser fantastisk ut. Herregud, hvor høy du er. Det smaker ikke godt. Jeg begynner å kjenne deg. Men det jo kjempegøy. For det jo så god stemning her. En fotograf! Herregud, jeg elsker premiere. Yeah. Herregud, dette så koselig. Det jo superstemning her. Åh, jeg merker nett i lasteren for jeg blir dårlig. Nett i lasteren for jeg blir dårlig. Han Åge, vet du, han jo, han har følt meg bestandig da, men han jo helt bort, vet du. Hva det du ser på nå, Åge? Det jo ingen der! Ingen reaksjon. Det beste med å være sånn alene ute i naturen. Åh, det mann mot natur, det kryr og fara her, men jeg overvinner dem alle, det ingen problem. Nå hadde det skjedd meg noe, så det ingen hele Norge som kunne ha reddet meg. Men du kunne ikke ha fått hjelp på den barnehagen som på tur rett der borte? Hva den første natta i teltet vært? Den har vært helt mild, vil jeg si. Vi har ikke sovet nesten et sekund på grunn av sult. Vi er på å dø av sult her nå. Har du noen plan for hvordan du kommer til å løse det, eller? Vi må få tak i et eller annet dyr. Få stek det. Hva slags dyr tenker du på? Et eller annet. Det kan være hva som helst, egentlig, akkurat nå, Mark. Steker du Svein nå?
Nei, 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 du gal. Herregud. Hva det du gjør for noe? Jeg vokker han. Entertainment. Kan du utdype det? Shows. Kan du være litt mer konkret? Necessary. Magic Mountain. Du sitter egentlig her nå og sier alle de engelske ordene du kan, eller? Ja. Yes, Jonathan. Vi må holde oss langt unna både bruk og produksjon av potetkanoner. Ja, kan vi si. Og det har vi klart alle sammen, bortsett fra én. Og hvem det, Truls? Ja. Truls? Ja. Nå vet jeg ikke helt hva dere prater om. Hva sa du? Nå vet jeg ikke helt hva dere prater om. Altså, så du har ikke vært borte og snuset opp en kanon? Jeg har ikke hverken snust eller laget noen kanon. Nei. Du helt sikker på det? Jeg helt sikker på det. Ja. Nå må du slutte å tulle, for du har jo lagt ut et klipp på internett hvor alle kan se at du har holdt på med dette her. Du tenker på den kanonen? Ja. Ja. Men det er ikke noe på en potetkanon. Hva det da? Det er en melonkanon. La oss se på innslaget da, Truls, som skyter med... Melonkanon. Filmer du nå? Filmer du? Åh, fy faen, skal vi... Åh, jeg må... Åh, fy faen, skal jeg skyte meg i... Ja, må vente og se nå. Ok, melon, reiste, eller ikke reiste her, men ser jeg aldri her. Ok, jeg klarer det. Skulle gå den veien, var det her? Skulle egentlig gå den veien. Gøy for det. Truls, anbefaler du folk å gjøre dette hjemme? Ja, det finner jeg. Truls, anbefaler du folk å gjøre dette hjemme? Nei. Bra. Vi kunne ha kjørt bil, vi kunne ha kjørt omkapp i bil. Ja. Vi kunne ha spilt sekkepipe med dere. Ja. Men dere tar kontakt med de to tjukkeste programlederne. Og dere vil konkurrere mot oss i turen. I Romania. Ja. I Romania. Ja. Dere vil, altså dere går for den safeste seieren dere kunne. Du har hva slags idretts, på måte... Nei, jeg har sprunget Oslo Marathon. You're right. Jeg har det. Nei, det har du ikke. Ikke lyg. Nei, seriøst, jeg har det. Ja, men det blir for dumt å lyge. Nei, men da... I hovedstaden, du bruker resten. Sett deg på bussen og reser rundt uten tak, og det kan være det flott her. Hva gjør man fra nå? Skal det opp? Du tar beina rett ut, kanskje, parallelt. Hvordan man skal klare å ta en sånn der rulle oppå her? Nei, du må ikke bruke skuldra, da kommer du skjevt ut. Du må ikke gjøre det. Jeg kan jo ikke bruke hodet. Jo, du må jo ta i hodekrakket. Du må... Ta du hodekrakket da, for faen. Nå er vi klar til å knuse Thomas og Harald i turen. Vi skal lett. Mose dem som to små fluer. Bom. Lett. Lett. Fritt stående. Lett. Hopp. Er det hopp? Lett. Lett.
deg, Truls! Oi, nei! Shut the fuck up. Bra, Klaus. Skal jeg spørre her da? Spør hvem det var. Hvem var fisens rette far? Det var du. Ja, men herregud. To go ahead, cross the nation, and I wanna shout, hey. Touch my body, all from left to right, and suddenly my muscle starts working, I have to get on my feet, little frightening, and some lightning, in the evening, more of lightning, spotlight hits me, and once again I'm feeling desire, I think I need to get out to change that tire. I'm getting sugar pies, pushing on down my tights, and my chest is lovely, turn on the light. So happy that I could cry, I look like a handsome guy, and it keeps on giving me, keeps giving me. I'm getting sugar pies, pushing on down my tights, and my chest is lovely, turn on the light. So happy that I could cry, I look like a handsome guy, and it keeps on giving me keeps, and it keeps on giving me keeps, giving me sugar pies. Sugar pie.